Det dere nå skal få se noe av det vakreste som på Oslofjorden I dag, nemlig 12-meteren Vema, som kommet ut som båt nummer 3 av de klassiske båtene vi befinner oss ute ved Dyna Fyr. Fjorden ganske blank, men det en liten kryssning. Det litt vind som får alle til å bevege seg. Aller først ut var 8-meteren Vanda, som hadde sneket seg opp langs Nakholmen, mens Le Cid hadde sneket seg langs bygdelandet. Det var klart en fordel å komme opp langs Nakholmen, og det ser nå ut til at alle de andre også gjør. Av de store båtene, de raske, så var Wolfpack aller først ute, og de allerede snart ved Nesoddtangen. Deretter kommer svenske Teknova. Og bak dem kommer det en hel herskare av båter som fyller nå fjorden og bassenget inn I Oslo.